kapittel 3 med elgitar og rød sløyfe. Hvor kommer den elegante stilen Robert Normann utvikler i sine improvisasjoner på denne tiden fra? Uten spor etter Django, før Charlie Christian, om en langt mer moderne oppfatning enn Eddie Lang. Jazzforskeren Johs Berg antyder at Robert i sitt miljø utvikler en egen stil, på samme måte som Charlie Christian gjør det i USA, og Oscar Alemán i Argentina, ved primært å lytte til fremstående utøvere på andre instrumenter. Det kan virke som om saksofonistene Leon Chu Berry og Coleman Hawkins er for Robert Normann det Lester Young er for Charlie Christian. I et intervju gitt til bladet Musikknytt i februar 1941 forteller Robert at det er et spesielt trekløver innen den moderne dansemusikken han lytter til med forkjærlighet: tenorsaksofonisten Chu Berry, trompeteren Roy Eldridge og pianisten Teddy Wilson. Robert Normann bryr seg sjeldent om toneart og beveger seg fritt mellom dem. Sammen med Frank Ottersen skal han en kveld opptre på juletrefest med et intrikat stykke som de har brukt mye tid på å øve inn. Verket har et omfattende arrangement, parallelle stemmer og virtuose passasjer. Stykket starter i C-moll, så Robert skal spille et soloforspill i G. Imidlertid blir det altfor mange drinker på forhånd, og uten å se på gitaren starter Robert forspillet et halvt tonetrinn under, i G-ess. Dette hører Ottersen, som følger opp ved å starte opp i H-moll, hvorpå Robert drar tilbake i originaltonearten ved neste skifte. Men nå er det Ottersen som bommer og legger seg i en helt annen toneart. Dette følger Robert opp, og sånn fortsetter det rundt i ukjent terreng helt til de kommer til avslutningen, gjennomvåte av svette. Idet de tar imot kjempeapplaus, bøyer Ottersen seg ned og hvisker til Robert: «Dette var festlig.» Omtrent på denne tiden begynner den elektrisk forsterkede gitaren sitt triumftog verden over. Den mekanisk interesserte Robert suger tak i alt nytt og bygger sin første el-mikrofon av stjålne telefonmagneter, kobbertråd, bek og en liten treplate. Etter noen innledende forsøk skal han underholde i restaurant Grotten på sin selvbygde elgitar og ditto forsterker, sammen med pianisten Andreas Berg. Det går brukbart en stund, men plutselig strømmer det helt annen musikk ut fra forsterkeren. En overledning omgjør elgitaren til radiomottaker, og nå er det meloditimen fra NRK som slår igjennom. De to musikerne spiller med og får stor applaus. Ingen kan begripe at det går an å spille så fint med bare to mann. I Bristol-orkesteret kan man i juni 1941 høre en annen pioner på elgitar i Norge, Guttorm Frølich. Det forsterkede instrumentet åpner opp en helt ny rolle for gitaren. Nå kan den være soloinstrument på linje med blåserne. Snart er også Robert Normanns hjemmelagde elgitar i orden, og blir første gang anvendt under en plateinnspilling med All Stars-bandet Syv Muntre i oktober 1942. Resultatet er forbløffende. Gitaren høres fint gjennom trommekompet og låter påfallende moderne. På de to platesidene Monolitt og Sigarettstump kan vi høre Robert blant annet sammen med sin gamle kollega Arild Iversen og den talentfulle saksofonisten Arvid Gram Paulsen, kalt Syrepål, eller bare Syra. I tillegg til å sette en ny standard for norsk swing, gjenspeiler denne 78-innspillingen to fenomener i tiden.
Engelskspråklige titler på melodiene er ikke lenger tillatt, og det er mangel på tobakk. Bassisten Fred Lange Nilsen, bedre kjent som Lange Nils, synger om desperat røyksug. Senere blir han kjederøykende overlege på lungeavdelingen ved Ullevål sykehus, og deltar som begeistret veteran da Django-musikken blomstrer opp på begynnelsen av 1980-tallet. Lange Nils forteller dessuten om en annen side ved gitaristen Robert Normann. Få andre organer i norsk jazz er mer myteomspunnet enn Robert Normanns beryktede kjønnsorgan. Selv gamle jazzvenner kan bli skremt til å holde en viss avstand, mens andre finner fenomenet uimotståelig. Historiene er mange om selskapelige fremvisninger av denne omdiskuterte kroppsdelen. På fest er det ikke uvanlig å se Robert kun iført rød sløyfe på kjønnsorganet, som i henhold til dr. Lange Nilsen kan feie ned 8 gamle femøringer fra bordet i slakk tilstand. Helt opp til sine siste år i NRK spør folk om å få se på'n, og Robert knepper opp. Jazzjournalist Randi Hultin, som er svak for Robert, etter at han spiller solo en hel kveld mens hun og mannen Thor har en romantisk aften på en benk i Kampen Park, humrer at Robert er Norges største gitarist, ikke fordi han er så god på gitar. Under arbeidet med denne boken har mer enn én gammel jazzmusiker lattermildt vegret seg mot å dele sine historier om Robert Normann, ettersom de ikke egner seg på trykk. Pianisten Øystein Ringstad, selveste Tinka, er ikke skåren for tungebåndet og serverer noen saftige historier fra nachspiel med Robert, utpenslet i en anatomisk rikdom med metaforer fra frukt- og grønnsakverdenen, men som ganske riktig ennå ikke egner seg på trykk. Kanskje bortsett fra én liten detalj. Ringstad forteller at Robert Normann på denne tiden hadde hybel i Søgårds vei. Den veien finnes ikke på noe kart, men ved hjelp av norsk jazzhistorie gir det mening. Trommeslageren Alf Søgård, orkesterleder blant annet fra Humlen, Chat Noir og Edderkoppen Teater, var kjent for å øke, altså akselerere tempoet, hvilket er en kardinal synd for en trommeslager. Tinka erter han på sin subtile måte, og Robert bor med andre ord i økernveien. I 1942 gifter Robert seg med den temperamentsfulle Norma Waltz, av reisende slekt, og året etter blir sønnen Robert junior født. I den forbindelse blir de invitert til en jam-session hjemme hos Robert, og ifølge jazzjournalisten Stein Kagge skal ingen strupe ha vært tørr. Utpå natta komponerer Robert en ny melodi, en vuggesang til den nyfødte, og alle gutta er enige om at den er riktig så vellykket. Dagen derpå er imidlertid melodien glemt. Robert husker bare at han hadde vært forbanna god, og raser over at han ikke engang har skrevet ned akkordene. Til alt hell har en av de andre musikerne hatt åndsnærværelse nok til å prikke ned melodien på en serviett. Kort tid etter, i slutten av november 1943, er det ny plateinnspilling med 7 muntre, og musikerne deltar helhjertet i innspillingen av den lyriske perlen Bobs vuggesang, komponert til sønnen Lille Robert. Den ekteskapelige lykken blir imidlertid kortvarig. Robert lever en turbulent tilværelse og er ikke ukjent med kniv. Flere påstår at de etter gateslagsmål, hvor Robert har brukt sin fryktede springskalle, trekker tenner ut av pannen hans.
Et par stormfulle år senere reiser Norma videre, og Robert junior blir plassert på vernehjemmet Ruppen i Gamlebyen. Ved en snodig tilfeldighet vokser han opp der sammen med en annen norsk gitarpioner, Bent Erlandsen. Erlandsen blir den første som studerer Django Reinhardt i et akademisk perspektiv på Musikkonservatoriet i Oslo under professor Bjørn Fongård. Midt på 60-tallet fremfører han alle Djangos intrikate solostykker for plektergitar på Klubb 7. Og senere blir han fødselshjelper for Hot Club de Norvège. På slutten av krigen gifter Robert seg på nytt med Bodil Erna, født Edstrøm, og de får sønnen Edgar. Han er oppkalt etter den amerikanske gitaristen Edgar Eddie Lang. I en periode bor den lille familien på tre i borgerlig idyll i Solveien på Nordstrand. Bodil syr pels, og Robert spiller ved byens teater- og revyscener. Men oppturen varer ikke lenge før de skiller lag. Bodil tar med seg Eddie og flytter ned til Alnafettveien i Gamlebyen, mens Robert får seg et krypinn i Eriksgate på Tøyen. Heretter blir gitaristen en sjelden fugl i jazzsammenheng, og forholdet mellom Bodil og Robert er anstrengt. Hun jobber lange dager, så Edgar må i stor grad klare seg på egen hånd og får for lite mat. Flere ganger griper barnevernet inn for å fôre opp gutten. Dessuten er Bodil rasende på Robert, som hun kaller burobengen, taterspråket romani for bondefaen, og igjen går det utover sønnen. Han har vann i håret for å gre ut krøllene, freser hun. Robert på sin side er heller ikke god, og det er åpenbart at livet på landeveien 50 år før likestillingsbølgen ikke har forberedt gitaristen på huslige sysler og barnestell. Jeg kom for seint til Amerikabåten og Benny Goodman på grunn av deg, får Robert junior slengt etter seg i en av farens mørke stunder. Under sjøslag med svirebrødrene hjemme hos gitaristen går også lille Edgar for lut og kaldt vann. Verre er det at Roberts gryende sosiale angst stadig oftere fører til at han søker tilflukt på loftet, dersom det kommer besøk. Da Edgar noen år senere skal ha 2 ukers sommerferie hos faren i Kvastebyen, får han beskjed om at Robert, som nok en gang har gjemt seg, ikke er der. Med 50 kroner i hånda blir Edgar plassert på feriehjemmet tvers over Skjebergkilen, hvor han kort tid etter sulter, så han måtte reddes av de ansatte.